This is Norway, famous for its beautiful nature and long coastline with many small paradises. Not forgetting the mountains and the rest of this beautiful country. There are many waterfalls in Norway, and they become rivers. Fish live in these rivers, the most majestic and spectacular of them all, the Atlantic salmon. If you catch one, you'll get a real fight, and nightmares if you lose it. Det var stannet. Den var ding. Oi. Jeg må ikke filme den der jævla snurren her. Hvor er du her nå? Nei, nå er jeg i Gudvangen. Du fisker? Ja. Du gjør meg sånn. Omdeler. Hva tror du nå? Nå har vi truer. Det sitter noen fine fisker her nede, så... Hva skal du fiske med? Skumbiller nå. Skumbilletrenden. Skumbilletrenden 2020 så har hypet seg opp. Det står noen syke fisker rett der nede. Det står to stykk. Foran en stein. En som står ganske høyt oppe. Kanskje to kilo. Jeg tror kanskje det er en laks. Det er litt usikker, men framfor der står det garantert en øre. Ja, den er øre. Står der på halen. Han står her ändå. Fy fan, den är fin.
Men det er vanskelig for deg dette, men jeg tror du må gå ned på nedsiden av den store steinen. Var ikke det enda? Helsike. Han størte i områdene. Ja, ja. Må se. I helsike. Ja, fin. Jeg har ikke vært enda. Ja, ja. Det er foran. Jeg trodde ikke han var så jævlig til å begynne med. Nei, jeg tenkte bare at det var en mindre fisk da. For jeg så det spruta den her at det var oppe, men han var jævlig fin. Han var over kiloen, han der. Ja, jeg tror det. Ja, han var da. Gratulerer. Hva som skjedde nå, Lek? Nei, jeg fikk endelig fisk da. Det er litt lite vann. Men Lek har fått fisk. Så det er mulig. Vi har sett ganske bra med fisk egentlig. Så vi har ikke mistet helt mot det. Fine høl dette her da. Tenk deg når det er masse vatten her, du. Det var 90. Det er masse småtidsfot her. Nå har det en jævla liv. Så det. Ja, det er jo smalt. Dette er smalt. Det er viktig det er. Det er godt liv tegn på elvo. Det var smolt, eller? Ja. For lite vatten. Ja, litt lite vatten. Vi må i plasser med mer vatten enn dette. Så vi fører ned i boplassen. Det er godplassen, ja. Før var der, og så der nede med brua. Hva skjer, Thor? Stor fisk. Øre, eller laks? Nei, det ser faktisk ut som laks.
Hvem mener jeg om nå? Jeg trodde først det var en øre, men... Det står tre stykker. Nei. Jo, det er jo helt gifte der. Det er jo bare en i den nå, ja. Og så er det en rett opp på skitrummet der, og så er det den store der. Det er jo helt ja, så det er du. Ja, ja, ja. Kjøkket den der flågår rett foran fleisen på han. Oi, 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 oi! Nå flytter han seg litt grann. Han er... Jeg vet ikke om han er interessert eller hva han er. Hva har du på? Jeg hadde fisket med Francis da, så... Du var litt for nærme med Lino på slutten der. Du mender ut på meg, så ja, og han så Lino. Det var jævlig langt opp da. Dobbel stånglengde og alt. Men likevel. Og i år så er det veldig spesielt for at vi har, i år så har vi smålaks. Vi har mellomlaks og vi har storlaks. Vi har hele ranchen. Vi var veldig spent på den sesongen, hvordan den startet, men men jeg er kjempehappy med det som er nå, så hittil i år så har vi tatt over 300 laks. Eller sånn, jeg tar det med en liten klipp, så alt jeg sier noe pluss minus, for jeg har ikke sett den endelige statistikken i boka, men sist jeg så var jeg oppe i 250 fisk da. Kan si det som er viktig hvis du skal se etter laks, altså du vil aldri klare å se en laks som en form på en fisk, men du må se på skyggene for at du må vite hvordan bunnen ser ut. Men sånn så er når ikke jeg klarer å se bunnen skikkelig, eller hvis det er uklart, da bruker jeg mye mer tid på å se om det er en laks der. For at hvis du ikke da ser bunnen, så vet du at det er et eller annet som forstyrrer det bildet. Og da, hvis det er noe grå og brune skygger, så bruker du mer tid. Plutselig ser du en hale, eller du ser den begynne å bevege seg. Vi skal bare se om jeg klarer å fange på film, eller nå har ikke jeg bader og sånt på, men vi skal bare se. Det er bare å se hvordan det ser ut. Så her står det to stykker. Helsike. Oi. Det filmer jeg en gang til. Og det filmer jeg en gang til? Ja, jeg tok og flyttet meg en til. 1, 2, 3 stykker har du faktisk. Og så er det veldig bra med sånn skating. Oi. En stor flue. Det er alt bra. Stor flue, stå opp på steinen her. La flua ligge og bare vandre nå i skummet der. Her står det kanskje 2-3 stykker nå. Nede der står det 2-3 stykker, og nede her, eller liksom, det er masse fisk, men du tror ikke det er fisk. Opp på bølgetoppen først, og så slipper du ned i bølgetoppen etterpå. Den er litt urolig. Så ta neste høl, og så kommer du heller tilbake igjen her. Jeg skjønner da at han har sånn... Sokan på selskene, han har sånn denne... Penetration oil. Så hva har han badet med her? Han måtte ikke tenke på det.
jævlig god.